Jeg tror nok jeg har brukt og fremdeles stille meg mye spørsmålet hva diktning, hva poesien egentlig er, og hvordan det skal, hvordan man skal forholde seg til den, da. Så det er et område som er veldig uutforsket fremdeles, for min del. Og nesten uendelig. Og det er jo også veldig fantastisk at det faktisk er et område som er uendelig med muligheter og potensialer. Ja, jeg heter Aina Villanger. Jeg er poet og forfatter. Jeg har gitt ut 4+1, sier jeg vel, fordi den ene er jo en gjendiktning sammen med Kristine Refstrup. Men 4 egne bøker, da. Jeg kom fra billedkunstsida, kan du si, så jeg var ikke noe kjent i litteraturfeltet i det hele tatt, og hadde knapt lest en eneste samtidsroman eller en egen diktbok heller. Og det var debuten min, heter Langsang, et flytende habitat, og er et slags skapelsesdikt i et litt hjemmelaget språk, lydbasert språk, som forlaget mitt karakteriserte som et dialektarbeid, da, med røtter i grenlandsspråket hvor jeg kommer fra, i Telemark. Nei, jeg tror det begynte for mange år siden, når jeg var gikk på kunstskole i Lofoten, så skulle vi ha et performance-kurs, og da hadde jeg lyst til å gjøre noe som jeg ikke torte og ikke kunne. Det var det jeg i hodet mitt tenkte var performance, det var å utfordre meg selv, da. Så da fremførte jeg et slags lyddikt helt uten ord, og så begynte jeg etter hvert å skrive mer sånn for alvor, og etter hvert kom jeg inn på Skrivekunstakademiet, og så gikk jeg der på et diktkurs, poesikurs med Mette Mostrup, og det var jo også en enorm åpenbaring, vil jeg nesten kalle det. Hvor jeg prøvde ut og ville veldig gjerne skrive dikt, og jeg ville veldig gjerne bruke ord, for jeg hadde liksom i mente, det var jo hvertfall 6 år siden, tror jeg, den her lydtingen, men jeg hadde lyst til å bruke ord, men i samme muntlighet eller i samme lydlighet på et vis. Så da drev jeg og prøvde ut mange, mange tøysete fraser som var morsomt lydlig, egentlig. Og de første tingene jeg skrev var jo, og det er jo klart, det var jo knyttet til dialekta mi, hvor jeg kom fra i Grenland. Og de første linjene var ru satt rei. Og bare der har du jo en rytme, egentlig. Og så var det jo da å utforske og utvide, dra ut dette og se om det kan kunne bli et større bilde av den rytmikken, da. Det ble gulpet opp på et vis, hele det språket i Langsang, og at det var et skapelsesdikt. Jeg visste jo ikke hva et skapelsesfortelling var. Jeg hadde aldri hørt det ordet. Så det var rett og slett ikke tenkt. Den boka var ikke tenkt, den ble skrevet. I nattvått hinsides lå du mykt i vev av morsav med gjenklistra øyne og hendene knytta som blinde blikk i dypvann. Svevan som et plankton langs havsens bunn gynger du rundt i en flora av evighet. Omgitt av bobler i ekstase av ro blei du livnært fra en streng som blåste deg opp. Et kobbel mellom rei og det faste forbindi til jorda ri mor.
Ja, uten at du visste det, drømte du om landet med sol som kom inn sprekken, ga deg gule trompetstråler, sånn morgenen gjør, og vekka deg opp fra din sydans varme, rennans rødt i funklans sort. Altså, jeg hadde jo et ønske om å prøve å skjønne hva dikt var og gå inn i det, men jeg hadde virkelig ingen erfaring, og det var jo også fordelen min, da, for jeg hadde ikke noen å sammenligne meg med da. Da var det bare å prøve på noe, og det er jo en mye større frihet i det enn før, som jeg hadde prøvd å male, eller prøvd å lage filmer, eller prøvd å gjøre ditt, og herme etter. Det er jo det første man gjør, man mimer jo forbildene sine, eller mimer det man tror er kunst på et vis, mens i diktninga så hadde jeg ikke noen forbilder, og det ga meg en stor frihet, rett og slett. Mens den andre boka mi, som heter Baugeids bok, som er en mye nærmere en roman, da, selv om jeg hadde veldig stor motstand mot å kalle det roman, så jeg fikk lov av forlaget å kalle det et prosaverk. Men den var jo veldig vanskelig å få til, for da trodde jeg at det å skrive dikt, det var jo bare å sitte sånn og vente, så bare kom noen ting. Men det var det jo overhodet ikke, og jeg trodde jo jeg skulle skrive dikt med Baugeids bok også. Men etter veldig lang tid og mye feiling og forkasting av diverse tekster, så til sist så da pipla fortellingen frem, da. Og det var jo dette med fortelling som jeg tenkte i ettertid, at jeg egentlig nok er like interessert i fortelling som i språk, som å jobbe med språk, da. Det som var det utfordringen for meg da, var å tørre å fortelle, tørre å bruke prosa. For det, etter dette med langsang og at jeg trodde jeg var blitt dikter og sånn, så var det plutselig veldig sånn motstand mot prosaen. Men når jeg skjønte at ja, men Kuri, jeg må jo bare fortelle, så kunne jeg også komme inn i Baugeid. Rett og slett, da kunne jeg komme inn i Baugeid med prosa. Så det var jo en historisk fortelling, egentlig. En virkelig historisk fortelling som jeg hadde lyst til å gjøre levende for oss i dag, da. Og hvordan nærme seg middelalderen i det hele tatt. Men jeg ville bruke middelaldertekstene, så jeg ville ha med den virkelige litteraturen fra middelalderen på en eller annen måte, fordi når jeg leste Hildegard av Bingen eller Kongespeilet, for eksempel, som også er en av de første nedskrevne norske tekstene som finnes i dag, da, så synes jeg bare det var en helt fantastisk språk, hvordan de formidler verden egentlig på den tida. Og det var noe av det språket jeg hadde veldig lyst til å prøve å på et vis imitere eller parafrasere, eller bruke eksplisitt også, og blande inn i mine tekster. Men å prøve på et vis å mime, men også å være helt åpen om at jeg mimer middelalderen nå. Det var vel det jeg hadde lyst til. Så der også var det sånn veldig språket knyttet til tid, da. Hvordan var språket på 1100-tallet? Samtidig som vi sitter i dag på 2000-tallet og skal forholde oss til den, eller forstå og være bevisst på tidshoppet, 1000 år nesten. Og hva har skjedd i mellomtiden, hva slags, altså alle disse lagene av bevissthet egentlig, som man kan gjøre seg ved å lese gammel eldre litteratur, da. For meg, det å hente inn språk utenfra, da, helt konkret inn i, og blande det med mine egne skrevne linjer, så ja, eller for eksempel i Onkel Arne og Månen, da, så var det jo det å bruke hans drømmenotater
et forsøk eller et ønske om å utforske eller å ut eller å bruke egentlig drømmespråket. I hvert fall det min egen erfaring, det å skrive ned drømmer, det krever det er ikke mulig å imitere det på en måte, eller når du skriver ned drømmer, for det må du gjøre umiddelbart etter du har våknet, eller jeg må i hvert fall det da. Og da er det for å fange de bildene, så må du ha et så konkret og klart og konsist språk. Og den klarheten, det var noe jeg hadde lyst til å prøve å overføre inn i boka. En nærmest en sånn tørr og kynisk klarhet, som ikke dveler ved bildene. Men egentlig bare konstaterer eller legger det frem. Så den boka kanskje den som den mest idébaserte, egentlig. Der tenkte jeg ut en idé. Jeg hadde lyst, rett og slett lyst, fordi han døde jo da i juli 1969, som var da månelandinga, eller Apollo 11, ble skutt opp og de landet på månen. Så da hadde jeg lyst til å knytte det opp helt konkret til den hendelsen. Og så var det vel også en sånn, kan, nå har jeg denne veldig tydelige konseptet i det i hodet, hvordan skal jeg få det til å gå opp i det helt konkret da. Så det var vel, det ble en sånn slags lek egentlig, og der også hentet jeg jo mye tekster som finnes der ute fra månekappløpet, eksisterende tekster fra internett og aviser og sånt noe. Og ganske mye sånn found material da. Og så knytte dette opp, blande det med Arnes egne publiserte tekster fra Agderposten, så han publiserte tekster der, små petitter. Og drømmedagbokstekstene, og så mine egne fortellingsvers, eller hva jeg skal kalle det, som også på en måte er besmittet med Arnes drømmer innimellom. Så det er et lappeteppe av forskjellige typer tekster her, men i et ganske sånn stramt, komponert, tydelig narrativ gjennom boka. Så det å dikte seg inn i Arne, fordi de første tekstene jeg skrev om Arne var i tredje person, romanen og noen andre tekster som var etter hvert, men når jeg skjønte at jeg måtte faktisk bli til Arne, og når den første setningen kom, og den første setningen er det første verset i boka, da var det ordnet, da løste det seg. Og da... og det er vel det jeg tror også kanskje diktningen gjør det mulig å gjennom språket gå inn og bli andre. Da. Jeg, Arne, jeg sitter i senga, fatet i fanget, barberbladet klart. Hendene tunge som jord, rommet et kott, månemørkt. Jeg, Arne Martin Akselsen, sønn, bror, fetter, onkel, dør juli 1969 for egenhånd. Snakker fra en dunkel hall til de som sier navnet mitt, etter min død. Munnen min ble åpnet av månen. Kom, månegutt, sa den. Og jeg kommer. Jeg er hele tiden på vei. Lander snart i min evige bolig. Månens mage. En steinvom.
Hvor kom jeg fra? Jeg ble ikke dannet I en livmor, sier månen. Det månens pust, utvidelse og sammentrekning som daglig føder meg. Jeg så liten, og før sola står opp, utdød. Dette en månetale fra en hånd som holder et knivblad mot strupen. Et lite steg, et lite kutt, og jeg der. Vi her alle sammen, så mange hender. Grave på månen, grafse, spise opp stillheten. Raketten stilt inn for å tilfredsstille jordmannens begjær etter intet, og da slår drømmene inn I våre glassansiktskolber som tomme innsikter. Et spektakulært, unyttig stjerneløp. Milliarder av mørke år ligger foran oss. Bak meg snakker månen. Følger vi månen, følger vi vår skjebne. Månens voksende ansikt. Snart strekker jeg hendene opp. I dette atmosfærespekkede universets vokserom har månen også jorda I sikte. Nå lover jeg, sier den, å komme mer på banen. Nærmere og nærmere. Rundebundet stuper den sakte mot oss. Ser dere ingenting? Nei, jeg jo dessverre helt besatt av timeplaner, da. Men det gjør ikke at jeg får gjort alt jeg skal gjøre likevel. Men jeg besatt av å skrive timeplanen. Og besatt av å se på den og tenke at det dette jeg skal gjøre. Og veldig mye av det får jeg gjort da. Nei, men jeg elsker å ha rytmer altså, I hverdagen. Jeg elsker måltider og elsker å stå opp og legge meg alle disse tingene som alle gjør. Så jeg føler meg så normal når jeg gjør det. Det jo klart det ritualene som ligger I bunnen av det. Altså rutiner, det vel ikke helt tilfeldig at det ligner på ordet ritualer. Men så kan man jo liksom gå mer I dybden på det og se hva en rutine og hva et rituale. Men når jeg på et skriveopphold for eksempel, så det jo mye lettere å gjøre alle rutinene til ritualer, og få de til å utvide seg at hvert måltid, da skal jeg faktisk ha en liten pynt på siden, og ha tid til at kaffen skal få en liten sånn ekstra dråpe med meg, altså et eller annet, noen små, bittesmå ting, eller at jeg skal legge bøkene opp sånn helt ved siden av hverandre, jeg skal se alt jeg holder på med, det får jeg ikke alltid til hjemme på den måten da blir det mer rutiner da. Altså de sånn størselige rutiner som jeg prøver liksom å gjøre vakre og estetiske men det rekker det ikke alltid men ja vekslingen mellom rutine og ritual eller å utvide det og smale det inn Jeg bruker mye tid på å tenke på det, I hvert fall. Lilith. Vinden. Stormfrua. Vender seg mot midnatt. Jeg et ribbein? Nattfugl. Jeg vil sitte øverst. Lilith løper månelangs. Sover ikke, skaker, plystrer. Har drømmen noen far? Adam sa hun var for vill.
Alt det kriminelle i meg lyser, for skog og nordmark skal glede seg, og jeg, barndomsløs Oslovåker, eser. Der hvor ville hunder og ørkendyr møtes og raggete troll roper, pilormen bygger bol, legger egg, danser og ugla klekker, planer, blunker. Og Lilith, demondama, fyker i pysjåen med leopardseter, gullhansker og rosintørre øyne, kjører mot fremgangsbyen Galgeberg, trikken, med opaldobber og fuskepels, røde støvler og sprukne lepper. Lilith mumler, drømmer hardt, avler vold, bærer hav, kaster vind, klukler, sikker, skakk. Her er vi tisler, nesler, sjakaler og strutser. Hvilken livmor kommer natta fra? Han skapte dem begge samtidig i sitt bilde, muskat eller eple, løpetid. Og Lilith, månestråla, brer vingene, stormer dagen, knasker ingefær. Hvem fødte rimet? Hvem avla duggdråpene? Jeg, magika fra månen, sanker salvie, teller skyer, trekker over majorstua, voldsløkka, parfymert, ubarbert. Hvem bante vei for torden og lyn? Hvem satte i gang jobben med sølvsandaler? Her er vi, stormrytterskene med zebrakåper og guttebryst, geranium og tyttebær, jasmin, og jeg, slangesøstra, skal sitte øverst til bunnen av natta. Lilith buldrer, døgner, gasser rundt med steinblikk og hjertebank og en brekt negl. Han kasta meg ut. Han skapte oss begge i sitt bilde. Et melkefritt fantom vrenger av seg nyfødte, dreper, planter, straffer små ansikter, menn, liljer. Hvem fordunkler min plan med sprelske ord? Hvem ser meg når jeg snur meg bort? Lilla plommer og kalde diamanter, perler og kramper i mitt bilde, demondama Lilith. Traller og søler i syklisk blodlek. Puberteten er endelig hjemme igjen. Innover Bunnefjorden, gjennom Grubbegata, oppover Alnaelva og Rognebæra. For ødemarka skal juble, og østmarka skal blomstre for Lilith. Den falne dypvannsdivaen i Bjørvika høster nye sorger til oss alle. Og jeg, nattfrua, skal også sitte øverst med glorie rundt hodet og gnagsår på tåa. Den 28. dagen starter forvandlingstimen om igjen, for alt det kriminelle i meg lyser. Månestrålet Lilith samler dråper, forteller vitser og synger gamle vårskrik, lyse vreder i mitt bilde. Det å finne den rytmen i prosaen som minner om poesien, kanskje det er det, som gir en lyrisk tone. Det er kanskje det jeg har forstått at jeg prøver å gjøre, da. Og da trenger det ikke nødvendigvis være helt sånn på setningsnivå, men strukturelt eller komposisjonsmessig og det at det er en fortelling, men fortellingen har et lag av rytme, et lag av sammenhenger, et lag av
diversitet da, som kan knyttes mer opp mot noe musikalsk eller noe komponert kanskje. Du må ha en dyp interesse for språk i det hele tatt. Hva språk kan være, hva det kan gjøre. Men egentlig hva språk kan være. Og hvis ikke du har... Det ikke lett å tvinge frem den nysgjerrigheten, tror jeg da. Nei, jeg vil si at det krever en indre, helt klart indre nysgjerrighet og drift for å finne frem og kunne, ja, kunne ta til seg poesien egentlig.